Men det første vi kan begynne med, det var jo første gang jeg oppdaget navnet ditt var jo gullbrikkespillet. Ja, det kan med, vi med Asle Toje, der jeg var på biltur eller noe. Ja, ja. Og da tenkte jeg sånn, nå jeg på biltur med Sturra Ellingvold, det jo sånn ekstremt norsk navn også, tenkte jeg det sånn, at det en gammel 70-åring knok som har skrevet masse historiske bøker jeg aldri har hørt om, og så skal vise den rundt, og så det sånn, en ung, kjekk mann på min alder da. Ja, ja, ung, kjekk mann, absolutt, i sin beste alder. Ja, jeg har fått mye tilbakemeldinger på det. Har vi startet nå forresten? Ja, vi er jo gammel. Ja, ja. Nei, jeg har fått mye tilbakemeldinger på det, fordi det er mange som har lest denne boken av Asle Soje, og vi var jo bare på tur sammen og hadde det veldig hyggelig, men det er klart vi prater jo, så det går varmt altså, om historie, og det er kjempespennende. Ja. Så jeg synes akkurat det kapittelet der når vi drar til Ringerike, han... Vi forklarer ganske bra. Jeg synes han tar litt den stemningen som vi har. Vi har også vært i Tyskland sammen på tur der også, som et annet kapittel i samme boka. Mm. Hvordan er det å reise med Asle Toja? For det er jo kanskje et rart spørsmål, synes du, men det er jo de som hører på her nå. Ja, ja. Har hørt veldig mange timer med Asle Toja i den podcasten her. Kanskje over 20-30 timer. Så det er mange som føler at de kjenner ham veldig godt. Da. Det som er veldig fint med Asle er å bade med han. Han liker å bade når som helst på året, og da har vi et sånt sted, ikke så langt fra der hvor han bor, og så har vi en sånn veldig god prat om... Det får sygge ut. Ja, men det er klart, som enhver person man skal ha en hyggelig prat med, sånn som oss nå, man må jo ha noen fellesnevnere. Da. Mm. Og for min del så er det jo historie, og fagfeltet mitt er jo litt... Ja, det er litt nytt, rett og slett. Altså, DNA har jeg vært lenge rundt, men som historiker, jeg jobber med egentlig, altså DNA er jo naturvitenskapelig forskning, mens historie og historikere, det er jo humaniora. Mm. Og jeg, for min del, så er det er litt forskjell, for det DNA-bevis i DNA-studier er jo to streker under svaret. Mm. Og da gjør det litt vanskeligere å ta med også, så kan vi kan diskutere bevisene. Mm. Det kan vi gjøre. Finne masse forskjellige narrativer eller måter å tolke det på. Mm. Men DNA-bevisene er jo der. Og som Arne Næss, senior. Mm. Som du kjente? Ja, jeg tenkte vi skulle snakke om han senere, for jeg har noen morsomme greier om han. Jeg var så heldig å få oppleve Arne Næss de siste 7 årene av hans liv. Hvor gammel var du da? Jeg? Mm. Ja, rundt 30. Det var en sånn krets rundt Arne Næss da. Ja. Godt hjulpet av hans kone, nå enke, Kit Fay. Og der var det veldig mange interessante mennesker. Altså. Jeg husker jeg møtte på sånn sjaman, same og masse andre veldig interessante, hyggelige folk. Men alle både på en måte hegnet om Arne, men også filosofien, også hele hans tankevesen. Nei, så det jeg tenkte jeg skulle si litt om det etterpå, for det har noen veldig borsomme både anekdoter og hva det skal være om det. Da. Men det snakker han om, altså, han sa jo noe veldig klokt om vitenskap. Mm. For vitenskap er bare foreløpig. Punktum. Hva mener han med det? At du... Greit, du får to stekende svarene på noen naturvitenskapelige, for eksempel, men så fortsetter du. Det stopper ikke, det er ikke noe definitivt sånn er det. Mm. Og spesielt innen humaniora, altså for historikere, arkeologer og andre, så er det jo bare hypoteser som blir bekreftet eller avkreftet og satt opp mot hverandre. Forskjellige typer historikere, noen er mer... man har sine fagfelt, da. Mm. Og ofte så... krasjer og kolliderer det. Jeg for min del er, altså, jeg er ikke så gammel enda som historiker. Jeg har enkelte historikere som jeg ser litt opp til for deres evne til å formidle om sitt fagfelt. Sånn vannmannen som du har hatt her på altså, Terje Tvedt. Ja. Jeg synes det er fantastisk i måten å formidle på. Han skaper jo debatt og får mye kritikk. Men alt det der er bra. Kjenner du deg litt igjen? Ikke det at han nødvendigvis, altså på en måte det kommer jo til at det er en kanselleringsgreie og sånt, men den der, det å sette seg i posisjon og vite at det her kommer til å gi deg juling og motbør, eller at det på en måte du også kanskje gjerne blir litt overrasket av det motstand man måtte få av å drive med noe så, skal vi si, noen folk egentlig burde sette pris på at noen gidder å bruke tiden og livet sitt på
forske på menneskeheten, på historien, på kultur, på hvem vi? Ja, og at ikke det disse... For jeg tror alle vanlige mennesker tenker at disse tingene her sånn, her sitter det smarte forskere, professorer med åpent sinn og diskuterer og kaster ideer fram og tilbake, og alt er lov, men så er det så... Det er så fjernt fra sannheten som... Nei, altså, du har idealisme og realisme og ideelle samfunn, men hvordan ting egentlig er, og akkurat der så hadde det vært fantastisk fint om vi alle kunne vært i en liten lekebinge og kastet teorier frem og tilbake, og ingen tråkket hverandre på tærne, og alt var helt supert. Men så er det jo ikke helt sånn, da. Og jeg har jo visst kjempelenge, helt siden 90-tallet, egentlig, da jeg begynte å interessere meg skikkelig for historie, og før jeg fant ut at jeg skulle bli historiker, men ja, det var en sånn overgangsperiode, jeg har liksom klisterhjerne på tall, men årstall. Så jeg greier fint, og, så det er matematisk for meg da. Så deilig. Ja, og det tenker jeg en litt sånn fordel, for da faller alt sånne tetrisblokker nesten, sånn på plass. Og det gjør meg i stand til å ha en veldig fin oversikt i veldig mange perspektiver, altså sånn kort sikt, lang sikt, og hva er lang sikt innenfor historie? Det kan være så mangt, ikke sant? Så du skal helst ha en skikkelig passion for det du driver med uansett i livet. Det må man jo ha. Og så gjelder det å finne ut hva man setter pris på i livet, og det må man få lov til å bruke litt tid på i våre dager. Det gjorde jeg også. Så jeg etterutdannet meg til å bli historiker. Men jeg visste allerede da, på 90-tallet, om hvor himla hårreisende det var i enkelte miljøer innen akademia. Det var for eksempel en, jeg tror det var en masterstudent ved Universitetet i Oslo, som satt opp en nidstang, altså en, som de gjorde i vikingtiden, et spyd med et, det var da et grisehode i dette tilfellet. Ok. Utenfor en annen professors hus, en konkurrerende professor der og kranglet med hverandre, ikke sant? Så det er en sånn velkjent greie på Universitetet i Oslo innenfor historikermiljøet der, at ja, den nidstangen er det flere som husker. Og det er jo litt sånn betegnende på hvordan det var da. Og på den tiden så var det jo veldig få mennesker som, innen akademia mener jeg, som jobbet tverrfaglig. Det var liksom bare Thor Heyerdahl som var, og han var jo veldig fy-fy for mange. Hvorfor det? For de så ikke på han som en ordentlig forsker og mer som en populist som nødt til å være kjendis på grunn av en Oscar-pris han fikk for en dokumentarfilm for 100 år siden, eller 50 da, år siden. Ja. Men så var han, altså, dette har jeg kommet til å snakke om en del, altså, jeg har jo vært heldig å få oppleve Arne Næss snart, men også Thor Heyerdahl møtte jeg bare et par ganger, men hans familie. Men det er det vi skal snakke om akkurat nå. Men ja, mange av disse reisene som jeg har vært på, som har vært egentlig ganske utrolige, jeg blir beskyldt for lystløgner, og jeg trenger ikke overdrive, bare fortelle det som det var. Enkelt at det er jo, jeg ser på det som forskningsekspedisjoner, men det er jo opplevelser og ja, av og til dannelsesreiser til og med. Og det er, han var, altså Thor Heyerdahl, han var veldig flink til å stille spørsmål, det sa han jo mer jo eldre han ble da. Jeg stiller bare spørsmål, så kan andre jobbe med forskning. Og han gjorde en bra greie på påske, ja, ved å fokusere på, ja, hvor mye er, hvor stor verdi har den muntlige tradisjonen hos et urfolk? Hvor viktig er den? Hvor mye kan vi nøste opp av? Dette er jo relevant med Snorres kongesagar og Edda-diktningen og våre eldste myter i Skandinavia. Eller Nord-Europa, for den saks skyld. Altså det germanske, som det heter. Og han la jo veldig stor vekt på det. Og leste det sånn som det var, og høre på de eldre, og det gjorde han på Påskeøya. Og han mente da at de eldste på øya, og jeg har vært på Påskeøya i Thor Heyerdahls fotspor, og gjort forskning om dette, etter at Thor Heyerdahl døde, da, vil jeg merke. Men de eldre på Påskeøya hadde nok rett i at det var to folk som kom til Påskeøya. Men hvordan kan man bevise det? Han prøvde seg med søtpoteten. Hvorfor finner de søtpotet fra Sør-Amerika på Påskeøya? Det er for langt. Altså, jeg har liksom en potet liksom, hatt et lite seil på toppen og rett ut. Det er litt interessant når vi ser på sjøstrømmen og havstrømmen, det var han veldig flink på, ikke sant, med alle sine ekspedisjoner. Mange tenker på Thor Heyerdahl på grunn av Kon-Tiki, og nå har jo Kon-Tiki-filmen kommet.
for en stund siden. Den kan vi godt snakke om, for der det en del skikkelig grove feil som disse rene, fæle valg som disse gjorde, disse norske produsentene. I filmen eller museet? I filmen, å herregud. Ja. Nei, det først og fremst en tysker der. Altså, også på, liksom, du skulle lage en... Er det greit å ha digresjoner med deg, eller? De sier så. Vi har i hvert fall gått med tid, da. Så la oss ta den digresjonen. Ja, vi har jo ganske... vi har jo en kronologi her og et oppsett. Men om vi kan ha litt digresjoner, så er det... Kan jeg la det være helt opp til deg, ja, og dra oss inn i den? Ja, det må vi bare kjøre på. Ja. Nei, altså Kon-Tiki-filmen, bare så ta den. Og nå snakker jeg som en som har vært litt nær Thor Heyerdahl-familien i ganske mange år egentlig, 20 år. Mm. Hvordan lager du en film om noe som gikk helt bra? Altså, det var Kon-Tiki-ekspedisjonen, det var en fantastisk opplevelse, alle som var med, alle var flinke, alle dro i samme retning. Mm. Det er liksom nesten sånn happy-go-lucky-greier. Det hadde små ting. Men det gjør seg ikke helt på film, så disse norske produsentene, vet du, de tenkte, her må vi ha noe, vi må ha noe action, vi må skape noen karakterer. Mm. Så tar det, han her stakkars tyskeren som var med, og så lager han til en sånn forferdelig karakter som saboterer, og er hysterisk, og panikk, og Gud vet hva som han har opplevd tidligere i livet for å oppføre seg på den måten der. Men det er bare bullshit. Han var jo en kjempebra kar, og det synes jo de jeg kjenner i Thor Heyerdahls sin familie, og ikke minst det var vel i Aftenposten, enken til denne tyskeren, sto frem og sa, det er jo helt forferdelig, skal det være minne liksom? Over? Det er jo veldig drøyt, hvorfor kunne du ikke tatt en annen nasjonalitet og bare dikte opp en fiktiv karakter og vært åpne med det da? Ja, og nå kommer vi inn på noe som frempek er jo bra på digresjoner, det har vi nå. Mm. Fordi dette skal vi snakke om i denne episoden som handler om, altså når vi skal snakke om Norges historie, og den første episoden som går vi langt tilbake, ikke sant, startet steinalderen, der er det masse nytt, og der er vi inn på det med DNA igjen da. Mm. De siste 5-6 årene har funnet ut så mye, vet du. Historiebøkene må jo skrives om. Det er det vi skal snakke om. Ja. Men det er en delingskultur og en samveiskultur, som, altså jeg har lurt litt på i mange år, men nå, de siste par årene har jeg først begynt å forstå det ordentlig. Hva var det som gjorde at Thor Heyerdahl var så ekstremt godt likt på alle disse ekspedisjonene? Mm. Og jeg har vært på mange av de samme stedene, jeg har blitt hjulpet av de mange folkene som hjalp Thor Heyerdahl, husker og fortalte masse historier om han, og han kom dit. Og så kom jeg fordi jeg fikk god hjelp av Fred Olsen, rederen. Ja. Han er kjempehistorieinteressert. Mhm. Og nå kom vi inn på hvor jeg startet, da. Så nå er vi ferdig med å drive tilbake inn fra digresjonen. Men det jeg har fått høre av flere som var på ekspedisjon med Thor Heyerdahl, var at det var så god stemning. Han var veldig, veldig flink på at liksom, han samlet de rette folkene. Ja. Og jeg har tenkt på det, altså da jeg var litt yngre, så var vi flere venner som bodde i en leilighet i Gamlebyen i Oslo, og vi drev og arrangerte litt sånn fester og sånn hygge. Mm. Men vi drev og samlet litt forskjellige folk fra forskjellige miljøer. Det var veldig gøy alt. Mm. Og alle som kom, de visste at nå er det sånn at vi møter folk vi ikke kjenner, og vi får bare ha et åpent sinn. Og de som ikke taklet det, de kom ikke. Det var bra. Mm. Og det ble jo utrolig spennende, sånn ny symbiose. Jeg husker vi hadde en sånn gammel rød telefonkiosk utenfor der, på St. Halvards plass i Oslo. Og for at folk skulle bli bedre kjent, så hadde vi delt opp festen i to, altså litt tidlig på festen, og så var det om å få flest folk inn i den telefonkiosken. Og det ene laget greier det 11, og det andre greier det 12, og det er klart hvis det er på fest og skal bli bedre kjent, hvis du akkurat har trynet til en eller annen dame opp der, for du må jo holde henne opp inni en telefonkiosk, så blir man jo bedre kjent etterpå. Men nå var det ikke meningen å sammenligne meg på den måten med Thor Heyerdahl, altså, men det var et eller annet han gjorde. People skills, aura. Et eller annet kommunikasjon, fange opp når det er noe gærent. Dette, han hadde alltid folk fra forskjellige kulturer, rett og slett. Altså, sovjettiden, Jurij Sienkiewicz var med på 3 ekspedisjoner, Ra 1 og Ra 2 og Tigris. John Lorette, som har vært formann i Explorers Club, han møtte jeg i Sahara-ørkenen på en sånn nomadefestival, og han dro meg inn i Explorers Club i New York, og hadde så mye å si. Han gikk bare på gaten han, på 50-tallet i Oslo, Karl Johans gate, og møtte tilfeldig på Thor Heyerdahl, visste hvem han var. Og så sa han, ja, jeg driver og dykker. Du, vi trenger en dykker. Kan du ikke bli med? Tilfeldig møte på Karl Johans gate, endret livet hans totalt. Resten av livet levde han for Explorations gjennom Explorers Club, hvor Thor Heyerdahl var æresmedlem.
og var så glad for å møte en, en nordmann som meg langt inn i Sahara-ørken. Jeg ikke så veldig langt inn, det var i Marokko, men allikevel da. Det er liksom, det er noe fascinerende med hvordan han virket, og hvordan han samarbeidet på tvers av fag og kulturer. Og det der tverrfaglige, det, jeg føler virkelig at han, man kan si mye negativt om, om teoriene hans, i hvert fall på det lingvistiske og sånn, og det greit nok, men akkurat det der å jobbe tverrfaglig, det egentlig grunnen til at jeg kom inn i det nå. For 17-18 år siden, starten av 2000-tallet, DNA var litt nytt. For når var det vi oppfant eller oppdaget DNA? Nei, det er jo lenge siden. Ja, men som på en måte... Forhåndre liksom langt ute, men, ja. Men pointet er bare at når vi kunne begynne å ta de, gjøre de første undersøkelsene, og Påskøya, der jeg var inne på i digresjonen med Thor Herdal, det var en forsker ved Universitetet i Oslo, Erika Hagelberg, som gjorde noen mitokondrielle DNA-undersøkelser, altså ikke på menn, men på rette kvinnelige linjer bakover, mormor og oppover. Og for å se om hun kunne avkrefte da, Thor Heyerdahls teori, igjen av dette her, han, jeg bare stiller spørsmål, jeg så jobber andre for å gjøre forskning, det er en ganske genial måte å være forsker på, da. Men så, sånn er det kanskje, hun skulle ta ned en teori da, om at det ikke stemte. Og hun fant jo da på mitokondri DNA, på noen gamle knokler fra Påskøya, så fant hun ut at Thor Heyerdahl hadde feil. Og da er vi inne på det med Arne Næss igjen, ikke sant? Det er jo ikke endelig. Det er foreløpig. Vitenskapen er foreløpig, punktum. Og det viste seg at hun hadde feil. Når vi begynte å ta, altså, tenk deg da, tror du det var bare kvinner som seilte over Stillehavet? I disse fantastiske seilkanonene, de seilte på en sånn veldig spesiell måte, så de kunne seile over store avstander. Eller var det menn som... Det kommer jo vi til når vi skal snakke om indoeuropæerne og sånn, eller samiske var det en sånn skyld. Var det mest menn som vandret? Eller var det også menn og kvinner sammen? Det er interessant. Det kan du si noe på sånn forskningsverden også, at man har vel fokusert veldig på dette her med far-sønn-rekker versus de andre kombinasjonene. Hvorfor har man gjort det, og hvordan fungerer det her? Jo, det er litt det som jeg nettopp var inne på med det her, at de siste 5-6 årene så har vi funnet ut vanvittig mye mer. Og da jeg startet med det her, første stedet videre til på Kanarieøyene, da var vi bare på dette med rett farslinje, rett morslinje. Hvilken haplogruppe snakker vi om? Haplogruppe, hva er det for noe? Jeg jobbet med Spencer Wells i Genographic Project, heter det vel, sånn National Geographic, hadde sånn stor, de kastet seg på den DNA-bølgen i 2002, de var de første. Så først var jeg på Kanarieøyene med noen mormonere, for de var også de første. Og der var det norske amerikaner som var på, jeg tror det var 55. plass over Amerikas rikeste sånn rikingliste. Med norske amerikaner. Og Sørensen hette han vel. Og han var på forsiden av Vega, hvor det sto i 2002 eller noe sånt, vil DNA-teste hele Norge. Og da på litt sånn amerikansk storslabbert vis, så I'm gonna DNA-test all of you! Ja, det var skikkelig. Og jeg var litt fascinert. Er denne Sørensen-karen, og er det morsomt med disse norske amerikanerne? Og så var jeg tilfeldigvis noen måneder senere i Salt Lake City. Og han er jo noen mormoner da. Og så møtte jeg han. Og da hadde jeg sånn hår som nå. Litt yngre, litt blondere. Kanskje jeg så litt mer ut som en surfer-dude fra California. Og det første han sa, han sa var «Cut your hair!» og pekte på meg. Og så kom sønnen etterpå, og var, lignet veldig på far sin. Han var ganske gammel han også. For han, Sørensen, han var jo 80 år eller noe sånt. Og sa, du, han mener ikke sånn, han er bare litt sånn, du vet hvordan de er. Clint Eastwood. Eller John Wayne mer da. Ja, okay, ja. Har du sett den der, når John Wayne skal lære han gutten å svømme? Nei. Det er herlig, altså. Den burde folk sjekke. Det er bare å søke på YouTube. John Wayne teaches boy to swim. Kaster han ut i. Gjør det? Ja, hvor han står ved siden. Å, herregud, hva du gjør? Nei, uff. Nei, så det er... Oi, nå mistet jeg tråden. Vi var i Salt Lake City. Ja, selvfølgelig. Ja. Var det disse mormonerne, apropos DNA-tester, de
vi fick en alltså de hade lust att vara med. Jag ska svara på frågorna på grupper nu alltså, men så vi drog till Kanarieöarna. Och för det så tänkte jag någon att jobba med på DNA. Det var där jag började jobba med Spencer Wells. Men för det hade jag ett försök med mormonerna, men de hade en sån erklaring, egenerklaring. Alla som var med och skulle göra forskning eller vara med som försöksobjekter i forskningen på Kanarieöarna, och då var det Guanchene eller disse urinbyggarna på Kanarieöarna. Mm. Som vi skulle ta DNA av. Och så hade ett schema från mormonerna, ett stort sällskap då, The Sørensen Foundation och sånt heter, och så poängen att det står det då att de kan göra vad de vill med DNA-proverna. Och de kan för exempel sälja det till för kommersiellt bruk. Yes. Och det var inte vi komfortabla med det helt tatt. Nej. Och det blev en clinch. Faktiskt det vi skulle på tur, och men då hade jag redan kontakt med Hans Spencer Wells, som var en sån stor förgrundsfigur. Han skrev några böcker som var väldigt fascinerande om DNA. Mm. Då var det helt färskt. Och här är poängen. Alla var så utålmodiga. Vi trodde DNA skulle ändra på historieböckerna, och det var så spännande. Mm. Det skedde inte förrän 2015. Så de sista 6 åren, 7 åren, så kan vi snacka om ändringar. Men i 2004, som detta var, cirka, så var det ett hopp på folk var lite utålmodiga. Och han Spencer Wells, som jag jobbar mycket med, han var med mig in i Saharaöknen för övrigt. På den då vi mötte egentligen ganska många. Vi mötte bror till Osama bin Laden där, Tariq bin Laden. Det var ganska sprött. Mens Osama bin Laden var tillfällig eller? Nej, han var också inbett. Mm. Och vi var bett också, och vi skulle möta högre handen till kungen av Marocko. Vi mötte över politikerna för att göra forskning i Atlasfjällen. Det är massa blonda berbergrupper uppe i fjällen där. Ja, det har varit där. Det är helt otroligt. Altså, de lurer på väldigt på varför de ser ut sånn, som de gör. Mm. De ser själva ut att vi ser ut som afrikanere, så kan de hjälpa oss med vad som har skjedd. Vi fant ut av det. Vi fick inte lov. Nej. Men altså, vi startade, och där brukte vi en av disse Thor Heyerdahl forbindelsene genom bland annat Fred Olsen. Han hjalp oss där, och så kom vi i kontakt med Thor Heyerdahls barn, och plötsligt så blev vi inviterat av en spansk adelsman till att möta, alltså vi måste över politikernivå i Marokko. Nej, på digression på digression, men det är grett nog. Ja, och på ett spörsmål. Ja. Och han Quitin, som han heter, han var ju en spansk adelsman som hade nära kontakter då med kungen av Marokko, men som också hade fått leva ett liv som sån explorer. Mm. Tack vare Thor Heyerdahl. Akkurat som han John Lorette, som jeg nevnte i Explorers Club. Og så var veldig takknemlig til Thor Heyerdahl, og ville veldig hjelpe oss, siden vi var anbefalt av en av døtterne til Thor Heyerdahl. Så vi kom inn der, og fikk etter hvert, de ville ikke møte Spencer Wells, denne høyre hånden spesielt da, for kongen av Marokko. Herregud, for en type, altså. Det er, da kan du snakke mafia, bare marokkansk stil, altså. Det er... vill kun möte sent på kvällen på nattklubb då vi var tillbaka i Agadir. Ja. Och på sån VIP-område, och men Spencer Wells, han var amerikaner. Han måste sitta på andra sidan av lokalet. Yes. Och se på oss som vi var där 2 stycken då. Ja, det var speciellt. Och då fick vi nej efter vart, även vi på det tidspunkt där var i Norge regnade som väldigt ufarlig. Mm. För Marokko. Detta var för liksom han Khalid ska mista unga sina. Ja. Visst du skulle han bolla. Ja, jag husker en sak. Jag var först liksom, jag tänkte på 2000-talet och Marokko, ja. Så tänker jag på Khalid ska mig. Ja, självklart, för han tog ju med unga sina tillbaka till Marokko, och så var det någon som snackat med någon som antagligen inte var på jobb. Och men ett rättningsfolk som hämtade unga. Ja. I Marokko och hem till Norge. Mm. Till moren. Vem var som gjorde det? Alltså norska ja, han bolla till en bolla han som döde, han döde i Afghanistan, gjorde han inte? Ja. Och han var en skicklig helt, alltså skicklig krigshelt. Mm. Han kunde dekorerat allt sammen, da, men han tog på sig det uppdraget på fritiden sin. Och det var ju med flera folk med. Men Marokko mente i ettertid att ambassaden hade varit starkt delaktig, och att egentligen så var det bara spill för galleriet. Norske stat var med på det, mente de. Så det går liksom sånn, for å kidnappe barnet. Eller for å si sånn, hva er kidnapping da? Barna skal vokse opp med far, eller barna skal vokse opp med mor, eller hva hvis det er forskjellige land, forskjellige kulturer, forskjellige religion. Mm. Plutselig så blir det alvor, som Max Manus sa. Og det er jo, ja, det var vel enormt viktig å gi de barna når i Marokko da. Mm.
det blir kanskje for norsk. Vet ikke hva, ja. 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 Ja, så det, og det her da til det som var da det hepp. Ja, jeg har tråden, ja, altså. Ja, har, fordi, ja. Fordi du spurte meg hvorfor fikk ikke vi ta DNA av berberstammene oppe i fjellene i Marokko, i Atlasfjellene. Og svaret fikk vi noen måter senere litt sånn gjennom kanaler, hvor de sa, ja, men hvor skjønner vi har nok med den grensesituasjonen sør i Marokko, til det som heter Vest-Sahara. Og i Algerie, over grensen fra Marokko, så er det jo mange, mange flere av disse berberne. Og der har Thor Heyerdahl selv skrevet om da han var der. Altså, det var som var i norsk landsby. Alle så skandinavisk ut, det var helt sykt. Yes. Og jeg hadde jo lyst opp der, men jeg turte ikke å reise over grensen til Algerie. Det, der er det litt sketchy, altså. Eller hårette, som man sier på skispråket. Mm. Så vi prøvde i Marokko, og jeg var der oppe og møtte dem. Det var som Thor Heyerdahl sa, så utrolig. Men de kom bort, jeg husker, kom bort med barna sine, og skulle vise dem liksom blå øyne, og kare med skjegg som var så gyllent, og det var ikke måte på. Men de ville ikke ha en ny grensekonflikt. Nei. Med Algerie, for da vil Algerie kanskje si, å, disse folkene er jo ja, ikke sant? Egentlig våre. Ikke sant? Ja. Mm. Ja, det er jo interessant da, hvordan, det er hvordan ny teknologi og hvordan historien kanskje må omskrives på mange felter og mange steder i verden, at det passer veldig dårlig med det styrende regime, eller spesielt religioner, kulturer. Nå har vi det så bra her, og skal vi rippe opp i disse tingene her nå da? Altså, det var det ene som jeg virkelig fant ut de første årene der. At hvert sted vi reiste til, så var det en annen som hadde lyst til å lage politikk av det, til og med på Kanarøyene. Det var en som hjalp oss, og så plutselig så viste det at han var jo sterkt tillagt i en uavhengighetsgruppe som kjempet for Kanarøyenes uavhengighet fra Spania. Og på det tidspunktet, dette var et tidspunkt hvor det spanske landslaget i fotball absolutt ikke greide å spille sammen. Fordi Spania består jo egentlig av 27 regioner som aldri har kommet særlig overens. Det er jo en arv fra Franco, rett og slett. Altså litt splitt og hersk, ikke sant? Hold dem litt sånn den samme metoden som Wilhelm Erobreren brukte i 1066, etter at de tok England. Fordi alle adelsmennene, han bytta et 92% av adelen. Den anglosaksiske adelen var bare 8% igjen. Så de som hjalp til med å erobre England, de fikk være baroner og styre, men han passet på at ingen fikk ha et stort område. Så alle hadde et logistikkproblem, for de styrte over forskjellige områder over hele England. Kjempesmart. Så det er litt samme greie der. Men det var forstått Marokko, men når det gjelder det der DNA-biten der, i starten, så var det dette med alle tenkte i haplogrupper kun, for vi visste jo ikke mer. Og det er bare rette farslinjer og rette morslinjer, og altså MT-DNA og Y-DNA. Men Spencer Wells, han sa det ganske bra gjennom disse bøkene sine, dette med haplogrupper. Det er jo en mutasjon, og alle mennesker er født med mange mutasjoner. Masse mange mutasjoner, ikke sant? Og så er det noen da, som vi ser har at det bevares videre, og det sprer seg, altså det er en form for seleksjon. Hvor, og det er dette som Spencer Wells beskrev i sin bok, da, hvor han sier at se for deg hvordan vi levde for liksom 10.000 år siden, grupper på 100-150 mennesker kanskje maks, og så er det en gutt eller jente som blir født, som får en eller annen ledestilling i flokken. Det er en eller annen mutasjon der som gjør at den personen greier å bruke et verktøy på en ny måte, eller det er et eller annet kanskje språklig, eller hva det skal være, som gjør at den personen får en lederposisjon i flokken, som gjør at den personen får flere barn, som gjør at de barna som har det samme mutasjonen, som, altså genet er sånn av- og påbryter, ikke sant? Eller mutasjonen har jo evolvert, evolusjon, ikke sant? Og så ser man da, og det er det vi kan gjøre på disse mutasjonene, at det er liksom flere og flere, og så begynner de kanskje å vandre, og så kan man spore det. Og det er litt kult på disse haplogruppekartene, hvis du tar det som det er veldig mye av i Norge, for eksempel I1, som er en slags jegergen, da, som alle menn som har det genet, de har jo arv fra etter istiden, basically. Og det kommer jo til. Ja. Og det er jo fantastisk mye spennende vi kan nå trekke ut av det, som vi ikke visste før. Men
de der haplogruppene forteller oss egentlig ikke så veldig mye. Og det har vært veldig stort fokus på, hva skal vi si, litt sånn amatørnivå på folk som interesserte på hvor, hvem, hvilken haplogruppe du, liksom. Ja. Og jeg satt sammen med han, doktorprofessor Johannes Krause fra Max Planck Institutt, som jeg jobber litt med nå, på forskjellige prosjekter. Han en tysker som veldig dyktig, en av de tre store, en av de to store, vil jeg si, etter David Reich, eller sammen med David Reich ved Harvard, altså hans sitt institutt i Tyskland. Og han, han sier jo, ja, men jeg har jo E, haplogruppe E, det er, sier han da, og det er jo afrikansk. Og det forteller en historie. Mm. Det en annen person som har kommet fra Afrika direkte opp til Europa, og så liksom han, han er direkte etterkommet på farslinja. Mens jeg I, I en. Og jeg kjenner flere som det. Mange I Norge det. Men betyr det noe spesielt når vi ser på DNA-forskning, at jo mer vi vet nå, jo mer har vi blandt oss. Mm. Og hvis du tar en slektstre, og så ser litt sånn bakover, to foreldre, Man drar på å dra mikken bak deg. Ja, kan gjøre sånn, ja. Jeg skulle prøve å vise her, men det kanskje litt dumt på en podcast. Men... ja, det mange som ser på, så det bare... Jeg kan forklare hvis det veldig komplisert. To foreldre, fire besteforeldre, og så 8, 16, 32, 64, 128, og hele den regla der. Mm. Går det 1000 år tilbake I tid, så er det 1 milliard forfødre rent matematisk. Og det klart, går det 2 og 3000 år, så er det enda flere. Og altså, så mange mennesker var det jo ikke. Mhm. Så det ingen tvil om at vi har blandet oss noe helt enormt mye. Det vi kommer vel inn på noe samisk etter hvert I en av disse episodene også, og jeg skrev en nylig på Nordnorsk debatt om akkurat det her, hvorfor dette fokuset på de mennene som vandret, de mennene som kriget, og som handlet, og så glemmer man alle kvinnene, og så glemmer man det som heter autosomalt DNA. Og det var det vi ikke visste om da, for 20 år siden, i så stor grad. Det var helt nytt, dette her med haplogrupper og sånn, og synes det var revolusjonerende og spennende. Og det var det hun, Erika Hagelberg, prøvde også å ta Thor Herdal på. Men hun fokuserte bare på kvinnelig DNA bakover. Og det som vi fant ut flere år senere, da jeg var på Påskeøya, litt I fotsporene til Thor Herdal, var jo at da reiste vi rundt I 2 uker, og hadde med en gammel sykepleier som kjente alle de gamle på øya, Og så jobbet vi oss bakover på slektstre på hver enkel person vi ønsket å ta DNA. Vi hadde med oss en norsk lege som død nå, som gjorde selve forskningen. Mm. Men kunsten jo utvalget du tar. Det den første jobben gjøres, ikke sant? Før du kan begynne på selve forskningen. Det må ikke være et skjevt utvalg. Det var den store disputten jeg var med om viking, om det fantes norske vikinger. Mm. Som han en svær krangel og litt sånn kanseleringskultur, det tror jeg vi kommer til. Mm. Men det handler jo om det, skjevet I utvalget. Og jeg har vært veldig fokusert på det I alle år, og forstått virkelig på godt og vondt viktigheten av det. Og på påske så måtte vi liksom, hver enkelt gammel person, så måtte vi se liksom, ja nå du liksom 90 år, og vi hadde liksom, barn og andre som hjalp til med å huske, men de var ganske klare I huet, altså, og husket ganske bra sånn 100 år tilbake. Mm. Problemet på 1880-tallet, så var det ikke mange igjen på øya av den originale befolkningen, og så var det en danske som bodde der I noen år. Han hadde seg med noe vanvittig mange kvinner, så vi møtte på den dansken hele tiden. Ja, utrolig dansk å komme forbi den ene dansken der, da, sånn rent genetisk når vi går bakover på slektstrenet. Vi greide jo det, da, men det ble, altså, han ødela jo ganske mye for oss. Den der veldig sekssultne dansken. Så det var litt sånn pusse da. Men spørsmålet jo, Roggi Ven het han som kom til Påskeøya først fra Europa. Mm. Han kom på første påskedag var det vel? Og derfor så heter det Påskeøya på Easter Island på engelsk, men Rapa Nui det originale navnet på øya. Mm. Og det, bare for å ta Påskeøya, det litt spesielt. Altså, vi fant ut at antageligvis så stemmer det, men det som Thor Herdal hevdet, det var to folkeslag. Men så spørsmålet, traff vi, hvor sikre vi på at det DNA som vi fant bevis for
Det var haplotyper, ikke haplogrupper, så var det litt mer komplisert også. Mm. Hvor sikre vi på at det var før europeerne kom? Og det var sånn, det var litt sånn usikkert, eller altså, det 100% eller ikke? Mer forskning må til. Mm. Det er klart at når det første skipet kom, du kjenner kanskje til alle disse historiene om europeiske skip som kommer til Tahiti og Cook Island og hvor det skal være i Stillehavet, og liksom, de byr frem sine barn. Og, mm. Det er ikke måte på. Ikke det som Grønland også har vært sånn? Det er mange som sier det, altså, at det er veldig mange på Grønland. Jeg var som sa det, ja. Han der som gikk ned på Berserk-båten, Tom Gisle, mm. han var en veldig god venn av meg. Det da, båten gikk ned ved Sydpolen. Men snakket om det, han har vært på Grønland, og der var det så mange som stolt viste sine blå øyne av inuitene, og sa «Fritjof Nansen! Fritjof Nansen!» Så det var for de som har sett bildene av Fritjof Nansen, han, de private bildene, som jeg synes bør forbli private, men det er jo ganske, han var jo litt dandy da. Så det var jo litt, men altså det som er med påske, ja, det er jo ikke utenkelig at når det første skipet kom, at det var litt blanding. Mm. Det er ikke utenkelig. Og jeg kan ta en litt sånn morsom digresjon som kanskje er en hemmelighet, men har jeg lov til å si det? Det er om Thor Heyerdahl. Mm. Jeg tror det var på 70-tallet, så var de, og da mener jeg Thor Heyerdahl, et forskningsteam, hvor det var en dykker som var spansk, og en dykker som var fransk som var på teamet. Og de var lenge på en øy, en måneds tid eller noe sånt, og så skulle de ta en sånn postrute på, mellom Stillehavsøyene, som bruker 3 måneder. Så de skulle videre med båten, og han ene franske dykkeren, han ble ganske godt kjent med høvdingen på øya, det var bare sånn 100-150 stykker som bodde på øya. Og i det de skal til å dra da, da hadde han franske dykkeren vært mye under øya, for det var sånn veldig spennende å utforske under øya, fått god hjelp av lokalbefolkningen, dykket sammen med dem. Og så kommer høvdingen og sier til han franskmannen, du, dere skal dra nå, men det er en postrute, den kommer tilbake om 3 måneder. Kanskje du kan bli igjen? For du skjønner, vi har et sånt problem innavl. Og så liksom, nå har vi blitt litt kjent, og kanskje du har lyst til å bli igjen. Og vet du hva han franskmannen sa? Han sa, jeg kan bli igjen hvis han kameraten min også får bli igjen. Og det var han spanske dykkeren. Mm. Og det var greit. Så Thor Heyerdahl etterlot disse to på den øya for å gjøre litt, hva skal vi si, humanitært arbeid. Det har vært morsomt å dra tilbake den øya i dag og sett på disse etterkommerne. Men ja. Og det var jo en kaptein på båten til Thor Heyerdahl på Skøya som også fikk et barn med en 16 år gammel jente som krabba ombord i båten. Dette er jo tidlig 50-tallet. Men vi møtte henne på Skøya. Anna Lola, herlighet, var en magisk flott kvinne. Mm. Hun var 81 år og hadde 82 barnebarn. Og alle hadde norske navn. Yes. Men det var bare første barnet som var opprinnelig norsk. Da. Og de hadde liksom tatt navnene på barna til Thor Heyerdahl, til Fred Olsen, til flere. Altså, det var sånn de navnene som gikk igjen. Da. Og det var jo veldig, veldig artig. Og de elsket og syntes det var så morsomt å møte oss. Da. Mm. Så bortsett fra han litt stive legen vi hadde med oss, som ikke kunne noe spansk, han sto bare et hjørne, og jeg husker Anna Lola på over 80 år, da, satt ved siden av oss, og så slår hun på, liksom, kom her, sier hun på spansk til han da. Nå må du sette deg her, Erik. Og Erik ble bare stiver og stiver. Og Dorita, sosialantropologen fra Færøyene, som jeg hadde med meg der, hun var også med i Sahara-ørkenen. Utrolig morsom, litt sånn vikingkvinne. Og vi lo, og vi lo. Det var vanvittig morsomt, og barna hennes lo også. Jeg har hatt noen opplevelser der, altså. Jeg vil si det. Men vi beviste da at antageligvis så var det riktig, den der påsketuren, at det Thor Heyerdahl hadde hevdet, og Erika Hagelberg hadde satt det motsatte. Men det som er poenget med å fortelle om påske, at vi kom inn på det her, er at det var litt måten Thor Heyerdahl så på ny forskning. For jeg har lest at Erika Hagelberg sa senere, hun trodde Thor Heyerdahl skulle bli sint eller skuffet eller noe sånt. Men hun fikk kjempestor respekt for Thor Heyerdahl, for det han sa da hun kom med disse DNA-bevisene, se her, Thor, DNA-bevis. Så sa han, så flott, takk for at du har liksom funnet ut mer. Og det spiller ingen rolle, liksom, det ikke var min teori, men poenget er at du fant ut noe mer, og det er jo verdi, vi går videre. Ja. Så han var jo kjempeglad for det, og da fikk hun respekt for hun forventet at han skulle reagere motsatt. Da.
Og det jo kanskje litt av de kvalitetene som Thor Harald hadde da. Og det det en mangelvare i, skal vi si, vitenskapens verden, at folk forlater det de ser på så sin egen sannhet, eller kanskje din egen oppdagelse, mye ære i det her. Eller din egen kjepphest, eller hest, eller ditt eget territorium, eller ikke tråkk meg på tærne, eller kom meg for nær. Ja. Man kan spørre seg mye innen akademia. Jeg har jobbet mest i utlandet de siste 15-16 årene på forskjellige DNA-prosjekter med ganske mange forskjellige forskningsgrupper og DNA-laboratorier. Og det har vært veldig proft. Og det har vært veldig gledelig. Og så har jeg samtidig fått høre og visst om, og jeg har bodd i Norge, så jeg visste om at det ikke alt er rosengrønt her, og spesielt innen humaniora. Folk krangler så busta fyker. Ja, personlig tror jeg det er noe med selve modellen, altså den der finansieringsmodellen fra staten, hvor de statlige pengene går gjennom professorer til på en måte PhD-studenter, masterstudenter, innenfor sine felter, og en form for... det er jo en veldig fin måte å holde kontroll på det som blir skrevet, men også det som blir utdannet av forskere. Og jeg møtte jo det senere, mye senere, mange år senere, da jeg tok masteren min, at jeg hadde lyst til å skrive om vikingene som slo seg ned i Normandie og ble til normanere, altså den overgangen der på 100-150 år, når de droppet og kallet seg vikinger og egentlig ikke hadde noe behov for å huske noe fra Skandinavia, og bare fokusert på nå er vi normanere. Og den arvene stemmen er jo helt fenomenal. Der har du engelske språket for eksempel, som er frankifisert og ikke et nærmest norrønt språk. Det er jo disse normanerne sin skyld, for eksempel. Men det er masse vi kan si, og er, vi kommer dit forresten, vi skal jo snakke om vikinger. Men det er litt sånn, hva skal vi si da? Du møtte motstander, altså, eller var ja, det noe altså, sånn? Altså, jeg hadde lyst til å skrive om vikinger, og det var et problem, for det var elitisme. Husmannen er viktigere å skrive om enn vikingen. Og dette her kalles jo da innenfor historikermiljøet for en marxistisk tradisjon på, altså fra 68-erne, da, som har dominert av norsk humaniora innenfor historiefortelling i hvert fall på 78- og 90-tallet. Og jeg kom inn i det litt ut på 2000-tallet, og så sa jeg, men jeg vil skrive om handel. Nei, det er kapitalisme, det får ikke lov til heller. Herregud, jeg kan skrive om DNA da. Nei, det får i hvert fall ikke lov til, for det er ikke relevant. Så husker jeg at han sa, skrive en appendix til slutt. Og jeg var jo ikke enig i det da. Nei. Og resultatet ble at vi havna i en litt sånn, kamp da, om det. For jeg ville jo skrive om vikinger, og jeg ville jo skrive om handel, for jeg så jo at det var viktig. Så jeg ble, jeg skulle bytte veileder da, men følte at jeg ble veldig motarbeidet. Og karakteren på masteren min ble ikke noe bra. Og det skjønte jeg først mange år senere hvorfor. For i Norge så får du bare komme videre fra masternivå til PhD, hvis du har en A eller B. Altså en toppkarakter da. PhD og det er professorat. Ja, liksom, for å komme inn i akademia etter masteren, ikke sant? For å bli en akademiker. Ha posisjon og være med og bestemme hva som er sant, og hva som skal stå i historiebøkene, og hva barna våre skal lære på skolen, så må du da være åpenbart slik den rett opp etter ryggen, eller i hvert fall være med på notene. Og jeg var jo stri, og det har jeg tydeligvis vært hele livet, da, for det slutter jo ikke, med apropos kanselleringskultur. Så jeg var jo det da også, men jeg trodde ikke det skulle på en måte bite meg i halen igjen, men det gjorde det da, liksom 10 år senere, da jeg skulle prøve å ta en PhD. Det har jeg ikke snakk om. Uansett hvem jeg har som anerkjente professorer som er medveileidere, eller hvilke publikasjoner jeg er medforfatter av. Så det var litt sånn interessant innenfor akademia. Men systemet er sånn at du da, med mastergrad, for å da ta doktorgrad, så må du da, er det en professor da som du, som må gi deg et grønt lys for at du kan gjøre doktorarbeidet? Ja, da kommer du inn under hans vinger da, eller hennes. Ja. Og så får du virke da innenfor, under veiledning, og så blir det jo litt sånn, det blir jo leire da, ikke sant? Forskjellige typer professorer, og så har du liksom dine disipler, så å si da, ikke sant? Og noen har talent og skal videre opp. Og jeg hadde jo Eske Willerslev i København, som jobbet med i mange år, og han har jo skrevet en fenomenal anbefaling av meg,
Det er helt rått å lese, men det hjelper ikke. Nei. For det er absolutt et krav på det der, hvem skal videre opp i systemet. Og det er litt interessant med tanke på hva vi lærer på skolen. For det, i dagens historiebøker på videregående, står det veldig mye rart, altså. Mm. Det var, hvem var det som tok, det var en ny historiebok på videregående i høst som skulle lanseres, og da i Dag og Tid, så ble den boken så slaktet av en annen professor ved Universitetet i Bergen. Og ikke bare ble slaktet i Dag og Tid, men han lagde, han fikk litt blod på tann, tror jeg, for altså det var så voldsomt. Det var om den islamske erobringskrigen ble ikke kalt for krig, det ble ikke kalt for noe helt annet, og så var det en sånn ordbruk som var helt vanvittig. Mm. Glemmer drap og krig og mord og forferdelige tilstander og rosemaler etter egen ideologi. Og den professoren som slakta boken er jo også ganske anerkjent og dyktig, og ikke bare lagde en sånn kjempeunderholdende slakt i Dag og Tid, men det er et annet, litt større tidsskrift hvor han hadde, jeg tror det er, jeg fikk den på PDF, og fantastisk morsomt å lese, jeg tror 80 sider, og boken er ikke så mange sider, altså, men det er 80 sider med slakt. Mm. Det var virkelig spesielt. Men det handler jo om hva er det som er sannhet, og hvor relativ er sannheten? For det har også vært en stor kamp, ikke sant? Er det for 100 år siden, eller til og med for 60-70 år siden, så var det jo mange som mente at de skal fortelle historien akkurat som den var. Leopold von Ranke var liksom den store tyske historikeren på 1800-tallet. Vi er egentlig ikke vesen. Skal vi fortelle historien hvordan den egentlig var? Men det er jo ikke noe, det er ikke noe sånn. Også, det var den store objektivisme-striden som var på 50- og 60-tallet, før da 68'erne satte kursen. Med, det er den samme debatten som er i dag, men det var på 70-tallet, det var på 90-tallet, og er nå, hvert 20 år. Mm. Relativisme. Hvis det ikke er noe sannhet, da kan du egentlig glemme røttene dine, kan du glemme hva som har skjedd, kan du begå det samme ferden om igjen og om igjen, kan du relativisere fortiden akkurat sånn som det passer deg, du kan cherrypicke det du vil for å lage ditt eget narrativ, og det er det mange som gjør. Du kan bruke journalister og skrive saker for dem, til og med, det skjer jo hele tiden, for å støtte opp om ditt syn, og enten om du er ansatt av en utenlandsk stat for å skrive en fin kronikk, eller om du er PR-rådgiver og skal gjøre en jobb, og skjule at det er faktisk kjøpt og betalt, det som står der. Mm. Altså, det skjer jo hele tiden, og det viktigste er at vi vet at det skjer. Men det går jo for langt av og til. Og på 50-tallet så var det, og 60-tallet, så Arne Næss var med i den striden. Han var veldig, veldig sterk i starten. Veldig tøff innenfor filosofi for hans del, da, men liksom, sånn er det, dette er sant. Men i humaniora er jo ikke som naturvitenskap, det er ikke to streker under svaret, så kan vi diskutere beviset. Det er jo tolkninger og hypoteser og teorier opp mot hverandre og professorer, og, ikke sant, sånn som vi startet med. Og hvis jeg forteller deg en ting, så kommer det ut av min munn, og skal det inn i dine ører. Hvis det skal inn i 1000 ører, så er det 1000 forskjellige ører som tolker det som blir sagt. Og der har du relativiseringen som kommer inn, ikke sant? Finnes det noe av det objektive sannhet? Eller er det ikke noe som heter sannhet? Det blir det andre ekstreme, ikke sant? Og hvis ingenting er sant, da er det jo ingenting som eksisterer, da. Mm. Eller som har eksistert. Og så er det et eller annet sted mellom der. Man skal drive og holde på og snakke om, og jeg skal jo si en del ting til deg i løpet av neste podcasten, som sikkert mange vil sette fingeren på og si, herregud, går det, ja? Men jeg gjør det for det. Mm. Hvordan gjør du det selv da? Altså, fordi det er jo, dette med å være historiker og sånt, det er jo veldig interessant. Også der vi alltid sier at det er vinnerne skriver historien, og er ikke det som hele ideen med historiefag, at vi altså hele tiden også bruker teknologi, nye beviser og utvikler historien, bruker de gamle kildene, tolker de på nytt igjen, prøver å ha et størst mulig meningsmål for forskjellige typer som er innen forskere, at man sammen da greier å koke sammen etter kanskje to konsensuser som gjør at da sier noen på en måte at vi er på rett kjøl? Da, eller? Ja, herregud, du beskriver. Altså, hvis du hadde laget et paradis, så skulle jeg med glede bodd der, og skulle du lage de reglene der. Skulle bare etterfrukt dem og satse på at sånn er verden. Dette gjør vi. Ja. Og for det hørtes helt fantastisk ut det du beskriver der. Altså. Okay. Ja, det er helt med på det. Mm. Og det er kanskje hensikten.
Det er ikke, det er jo langt det, sånn det egentlig fungerer, ikke sant? Her er det folk som har egne greier, og du tråkker på tærne mine, og liksom, altså ta et eksempel da, var det ideer som vandret, eller var det folk som vandret? Jeg nevnte den samekronikken, NRK har en ny serie ute på, jeg tror det er en podcast, om samenes historie, og så når det gjelder eldre samisk historie, så er det en professor fra Universitetet i Oslo, som jeg snakket om da i kronikken min, hvor han faktisk sier at nei, samisk språk vandret uten at mennesker vandret, fordi folkene i Nord-Norge, for 4000 år siden før samene kom dit, og da snakker han om disse samiske mennene som vandret, de hadde så nytte av handelen med samer, at de like gjerne fulgte at vi må jo lære språket, og sånn lærte de seg samisk, og sånn ble samisk spredt. Henger det på greip for deg, Wolfgang? Hva tenker du om det? Det lugger. Nei, altså, tenk deg hvis svenskene bare, herregud, de norrbaggene, de har så mye olje og gass, og det er så mange av oss som er i Oslo og jobber på barer og sånn, og de kommer tilbake og snakker norsk, og det er jo egentlig bedre med norsk enn svensk, det er jo det. Så selvfølgelig skal jo norske språket spre seg inn i Sverige. Jeg bare drar inn i Dalorna, så har jeg blandings- eller Norrland. Men er det at ideer vandrer versus menneskevandrer, er det altså en ny idé? Nei, det er en diskusjon som har pågått i årtier, og først med de nyeste DNA-publikasjonene jeg snakket om, disse studiene, det er mange da, men så er det blitt tilbakebevist, men det finnes også unntak. Så generelt sett, ta liksom spredning av jordbruk, spredning av jern, bronseproduksjon med tinn og kopper, vandret det av seg selv, hvor liksom de bare, vi handler jo med dere, og nå har dere plutselig jern, mens vi har bronse, men kan ikke vise oss det? Og så skal vi vise det til neste. Og så lever vi sånn happy-go-lucky, alle er bare glad. Litt sånn paradiset ditt. Det høres bra ut, det er logisk. Var det sånn det skjedde? Eller var det folk som vandret og hadde med seg ideer, og det er det vi har funnet ut nå, ettertrykkelig vil jeg si da, på at i all hovedsak, så var det mennesker som vandret med ideer. Det er en arkeologisk debatt som nå har avsluttet, men vi ser unntak. Det finnes unntak. Altså, hva faen vet jeg, men altså, det er jo, det høres jo logisk ut. Mennesker som vandrer med ideer, altså. Hvis jeg kan nevne Arne Næss igjen, er det lov eller? Jeg synes det er fint å holde min om han med livet, ja. Han hadde en sånn fin greie, han hadde en distinksjon på fornuft og snusfornuft. Og det er veldig mange mennesker, oppegående, smarte mennesker, som blander litt snusfornuft og fornuft. Og det tror jeg er viktig å huske på, altså, for det. Altså, det var kanskje litt det som imponerte hun Erika Hagelberg med Thor Heyerdahl om påske, at liksom han i stedet for å sa, nei, jeg skal holde på min teori, for den er jeg drevet og formidlet om i alle år. Og så reagerer han helt mot å si, dette er jo kjempebra. Så bra du fant ut noe. Og det var derfor jeg startet med DNA, og nå er vi tilbake på sporet, tror jeg. Fordi da jeg opplevde at ingen arbeidet tverrfaglig, i 2002, for eksempel 2004. Og ikke bare det, men det var ganske stor avstand mellom historikerne og arkeologene på den ene siden, som jobbet sammen på enkelte prosjekter her og der, men det var liksom alltid ledet av en av fagdisciplinene. Og så var det genetikerne på den andre siden, men det var ganske stort spenn da. Og jeg møtte ingen som var midt i der. Men jeg var der i mange år. Og de var kjempeinteressert, disse genetikerne, i godt DNA på den tiden der. Og da måtte man jo reise til steder som har vært sånn isolert i all tid. Sånn som i Atlasfjellene, hvor det var 3 timer å kjøre til nærmeste lege i disse landsbyene. Det er perfekt. Men ikke nærme ferdselsårer, i hvert fall ikke handel, for der har vært, folk har blandet seg. Det ser vi jo på DNA også, sånn som med vikinger. Vikinger blandet seg der hvor det har vært handel. Mye mer enn der hvor det ikke var handel. Det er logisk, hva? Sånn var det i mange år, altså. Etter hvert så begynte folk å jobbe mer tverrfaglig, og så ble det litt inn å jobbe tverrfaglig. Og da er det jo litt spennende. Er det noen samfunn som er mer egnet? Noen kulturer, sånn som den skandinaviske kulturen, er det en bedre samarbeidskultur enn den amerikanske, for eksempel? Det er jo litt interessant, eller den tyske. Og jeg har jo funnet en del ting som går langt tilbake i tid,
som jeg tror vi har utpreget i vår kultur, sånn som en ekstremt høy grad av konformitet. Jeg snakker jo veldig mange om det. Jeg var sendt på forskning.no, var det i fjor eller noe sånt, 2-3 studier, hvor av en av grunnen så skårer Norge liksom helt på toppen internasjonalt, på linje med land som Sør-Korea og Pakistan. Mm. Nei, Tyrkia mener jeg. På konformitetsskalaen. Og tillit. Ja. Tillit til, og det ser vi nå under epidemien med korona, og en ekstrem tillit til de som styrer. Og det er en del av en samarbeidskultur som går ganske langt tilbake, men hvor langt tilbake kan jeg hevde at den går? Det kommer vi til. Mm. Det her er så jævlig spennende. Dette her også noe som, er det noen kjønnsforskjeller at gutt, jeg imellom at det er sånn det her med... Sa du kjønnsforskjeller? Ja, kjønnsforskjeller. Okay, ja, ja. Mm. Det er kanskje ikke lov å snakke om det nå. Nei, nå er jeg spent. Ja. Mm. Ja, men at gutter er mer interessert i det her med folkevandringer og vikingtid, og er det noen forskjeller? Eller er begge kjønn, skal vi si, like interessert i alt fra vår egen historie til... Til hvem er vi, hvor kommer vi fra disse spørsmålene her? Altså, jeg har en YouTube-kanal. Ja, eldste sønnen min, han hadde lyst til at jeg skulle starte en YouTube-kanal. Så jeg får starte noen vikinger, da, og plutselig så er det 13 000 følgere. Det er helt sykt. Det er jo kjempemange verden over som er interessert i vikinger. Altså, jeg tror kanskje viking er, hvis du skal liksom se på trademark, så tror jeg viking er... et av de ikke-kommersielle trademarkene som er på topp 10-lista i hvert fall, overalt. Alle har et begrep om hva en viking er, og hva slags begrep får du i huet da. Det kommer til om vikingtiden forresten, men på den YouTube-kanalen så vil jeg si det er 50-50 altså, med interesse. Det, altså. Ja. Og så har jeg vært i en del sånn reenactment-miljøer. Jeg har ikke drevet mye med reenactment selv, men jeg har jo... Rollespill liksom? Nei, ja, de liker å kle seg opp i vikingkostymer, klær, de driver med fekting og lærer seg. Og jeg ble med for jeg hadde lyst til å lære meg... og fekte med sverd, og se hvordan det er. Jeg har et skikkelig bra vikingsverd. Kjøpte han en smed, en engelsk smed, som er ofte på disse vikingmarkedene. Hvor tungt er det sverdet? Det har jeg alltid tenkt på. Det er såpass tungt at du får en ganske sterk følelse av hvor sterke disse vikingene var. Ja. Det var de. Men det er ikke veldig tungt, men det er tungt, altså. Herregud, du er sterkere enn det vi er med kontorfingrene våre. Mm. Absolutt. Og du må to hender på det for helt tatt liksom få noe? Nei, det var først senere. Okay. Starten av vikingtida var det kortere sverd. Mm. Utover 1000-tallet ble det lengre, og så har du høymiddelalderen, som vi kaller det i Norge. Da ble sverdene sånn skikkelig lange, som toholdssverd, som du ser i The Last Duel, den der filmen som kom ut nå før jul. Okay. Der er den sånn skikkelig. Longsword, er det det? Ja, ikke sant? Og Highland Sword, Scottish, disse, ja. Mm. Det er morsomt å være litt inne i det. Jeg drev med Aikido, jeg drev mye med kampsport, men i 5 år, tror jeg, da jeg var ung, holdt jeg på med Aikido. Og der lærte jeg jo hvordan, det er jo helt litt Aikido og alle disse kampsportene med sverd, som samurai-stil. Det er det samme, det er så detaljert til minste tall. Og lære hvordan du slår med stokk og sverd, og jeg hadde lyst til å ta det jeg kunne derfra til å lære hvordan de praksis var for vikinger. Mm. Og så har jeg spilt tennis i mange år. Ja, så tennisspillere har en fordel. Ja. Med sverd. Det har jo musklene og... Ja, absolutt. Mm. Så det er en fordel hvis man skal bli flink i sverd av en eller annen grunn. Ja, jeg er en habil squash-spiller. Ja, men squash er jo faktisk den eneste sporten, tror jeg, hvor du virkelig kan få ut alt som du har av groms inn i huet eller skit. Fordi du kan kline til den lille ballen, og så går det bra. Ja. Det er ikke mange sporter, du kan ikke gjøre det tennis. Hva skal du ha? Utsøkt teknikk, jeg mener i vrede, ræle, og slå alt du kan på squashen. Tennis, det er en sånn beherskelsesidrett som jeg synes er beundringsverdig i squashen, akkurat som du sier, altså, du kan bare mose til. I tennis så flyr jo bare ballen opp som en sånn, det er bare slakt oppover. Det er lov å ha toppspinn da. Ja, så før du oppdager det. Ja. I squash er det sånn sånn, men også det er intens at det er noe fysisk, du er liksom oppå motstanderen din, du må dra den til siden, du får svetten til den andre, og det er liksom så, det er sinnssykt mer intenst med squash enn med tennis. Ja, det kan jeg si. Ja. Ja. Jeg liker den galansen som tennis har, da, men kanskje jeg er litt mer sånn galant enn det du er. Jeg skal si sånn at jeg liker tennis. Hvis du har mye skit du skal få ut på squashbanen, eller? Ja, altså hvis du skal virkelig få ut, steam ut, så tror jeg squash er stedet, men jeg synes også tennis er en av mine
skal si, favorittidretter som ikke har drevet med selv? Da? Jeg skal spille squash på lørdag, ja. Ja. Jeg har bestilt squash-time, og det gleder jeg meg til. Da skal jeg få ut litt steam, jeg også. Ja. Det er mye bedre å gjøre det enn å gå på fylla. Ja, du sier det. Altså, jeg har lagt opp min squash nå. Det ryggreiene, det gadde jeg ikke mer. Ja, du har begynt å bli gammel, du. Jeg begynte å bli gammel, og spille fotball og sånt også innendørs, så det er mye ryggreier hele tiden. Ja, fotball er livsfarlig når du blir eldre, da. Herregud. Men skors også, det kan invitere til liksom å slenge seg og ta det litt for langt ut. Da. Det er sånn, og så kan du også bli fristet til å skyte ballen i ræva på kompisen. Hvis han har vært i drassel eller rundt. Og si at det var et uheld, ja. Ja, jeg kjenner typen. Ja, det gjør jeg også. Akkurat. Ja, men så fint. Hvor er vi nå, Wolfgang? Ja, har vi snakket lenge også? Sverd og squash, og vi er på en time og tre minutter. Og ja, det er sånn perfekt. Der, skal de bare dra det ut her og snakke om masse andre ting? Kan vi ikke bare kaste oss inn i liksom materien her? Og, ja, men vi har jo avtalt at vi skal ha en podcast-serie, og vi skal starte med bronsealderen og gå kronologisk oppover. Steinalder, mener du? Ja, jeg mente steinalder, unnskyld. Men så skulle du spørre meg litt om, dette er en sånn intro-episode, er det ikke det? Ja. Og så har jeg kommet opp til, jeg har ikke snakket så mye om 90-tall og sånn, det er ikke så viktig, annet enn at det var en grunn til at jeg ble historiker, og så er jeg litt sånn teknologiorientert, eller teknologioptimist. Så jeg var jo veldig utålmodig og spent på hva denne teknologien kunne, liksom, kan vi finne ut noe mer? Mm. Jeg har lest alle kildene, jeg har lest alle sekundærkildene som var viktige kanskje, eller nok. Og nå er jeg spent, er det noe mer vi kan finne ut? Mm. Jeg hadde jo virkelig håpet at vi kunne finne ut det med hjelp av DNA. Men så tok det jo ganske mange år da. Men nå er vi jo der. Mm. Så det er veldig spennende da. Ja, det her er dritspennende. Har du tatt sånn der, det er det jeg vegrer meg litt for, jeg er ikke så veldig teknologioptimist, jeg prøver å kvitte meg med teknologi mer eller mindre, mer og mer. Mm. Så er det jo de her hva heter sånn slektsgentesting, eller du kan sende sånn, ta en sånn prøve og så sende av gårde, hva heter det igjen? Nei, det er jo gentesting da, om du vil sjekke Family Tree DNA, eller 23andMe, eller, altså det er forskjellige tilbydere da, og Du har gjort det? Ja, jeg har gjort det. Jeg synes det er spennende. Ja. Og så ser jeg det er ganske mange som er skeptiske også til at du gir bort DNA ditt. Har det noe å si? Er det sånn som indianere for 120 år siden som mente at du liksom, når noen tok bilder av deg, så mister du litt av sjelen din? Eller et eller annet sånt, ikke sant? Mm. Men altså, altså, noen er skeptiske til at kineserne kan få tilgang til det, ikke sant? Hva kan de lage av ting i laboratoriene sine? Men, ja, men Kina har jo alt mulig, de har norsk DNA. De har det, for disse mammografiene inneholder blodprøver. Mammografiene? Så, mammografier er kvinner som sjekker puppa sine. Ja, ja. Kreft, liksom. Ja. Der har jeg tatt masse blodprøver, og det er jo Kina. Yes, altså, de har masse DNA fra norske kvinner, de altså. Så de kan gjenskape masse traits og gener og bruke, holdt jeg på å si twister, men det er ikke det de bruker, men hva far heter det, CRISPR, til å lage blant hår eller hva de har lyst til. Så som norske Jason Bourne, så kan de bare produsere opp det. Ja. Men apropos sånn mammografi, det var også noe sånn Mette Kalager, hun var jo gjest her nå nylig. Ja, ja, så. Og det bare fant jeg en artikkel etter at vi hadde vært og pratet. Hun har også drevet å forske på en måte effekten, eller sånn viktigheten av å sjekke brystene til kvinner, og hvor mye forhindrer det kontra til de som blir feil analysert. Da. At det var en del sånn veldig stygg feilmargin der med noen som også ble behandlet for kreft som ikke hadde trengt å bli behandlet av det. Og sånn, ja. Jeg har veldig stor tro på å sjekke brystene til kvinner. Mm. Generell basis. Ja, det må jeg. Men det er jo jeg så det var før jul nå, det var en dame i Aftenposten, tror jeg, som heter Maja. Hun skulle slutte med p-piller. Jeg er ikke helt bryster det, da, men det har med hormonrøret og på en måte litt feil, da, for hun ville finne ut hvem hun var. Mhm. Jeg har aldri vist hvem hun er som voksen menneske, men p-piller fra han var 16 år, og det slår meg litt. Det er veldig få som vet det, at dette har litt med evolusjon å gjøre, og gener for så vidt, men før i tiden så var p-pillene ganske gærne. De fucket opp folk da, hormonelt. Mm. Det fant de ut av i cirka 2002 eller noe sånt, og nå er det bare én p-pilleprodusent som gjør det. Jasmin heter den. Så hvis du har litt problemer med damer i,
og hun går på p-pillen, så kan du spørre henne, det Jasmin du går på? For det var det hun Maja i Aftenposten sto frem og sa. Herregud, jeg blir en helt annen menneske enn jeg slutter med p-pillen. Mm. Og det som litt sånn vittig det der, jo at det forskningsstudier som viser, da, det veldig morsomt å lese, hvor disse hormonene, altså hormoner jo kjempeviktige, det veldig undervurdert hvor viktig det er i menneskelig liv og være og evolusjon, og ikke minst seleksjon. Fordi vi vet nå at disse gamle p-pillene og Jasmin endrer luktesansen. Og helt ærlig, hvor mye tror du lukt har å si i oppladningen til et forplantingsøyeblikk? Jeg vil gjette meg frem til det har ganske mye å si. Ja, tror du ikke det? Mm. Lukt er vanvittig undervurdert. Jeg har veldig god luktesans, men altså, det sånn, hvis du forelsket sånn i noen, og det nært, så lukter den personen bedre også. Men hvis det, eksen din, eller den du er sammen med, har vært utro eller et eller annet, så lukter jo ikke bra, for eksempel. Men det de har gjort da, de har gjort forskning hvor de har sett hvem er det som slår opp straks de slutter på p-pillen. Det de har gjort da, er å se de forholdene som tar slutt etter første barn. Ikke sant? For de har brukt p-pillen når de møttes, og da er teorien, da, eller hypotesen, er at luktesansen har skrudd noen knepp til siden. Så den personen de blir tiltrukket av, som etter hvert velger å få barn med, er ikke den rette personen. Det er en, luktesansen lurer deg, så du tror du liker den personen. Og så blir du gravid, får en unge, og så skal man begynne å kose seg igjen. Som normalt her, etter at man har fått barn. Ikke sant? Noen greier å gjøre det med en gang, og andre ganger så tar det noen måneder eller mer. Og så skal man begynne å elske igjen, da, eller ha sex igjen. Og så greier man det ikke. Dama sier, nei, hva er det med den svettelukten der? Og går ikke på p-piller da, ikke sant? Og så bare lukter mannen din fra støtene. Og da mener jeg sånn fælt, altså. Mm. Det er det mange som har opplevd. Ja. Og det de har gjort da, er å se på skilsmisser. Mm. Etter barn nummer en. Og sett om det er noe signifikans der. Og så sett på p-pillerbruk. Og veldig enkelt forklart nå, altså, men pointet er bare at de har kommet til at det er et ekstremt stort antall kvinner som har, i den grad det er kvinner som velger, og jeg tror kvinner velger mer enn menn. Det har vi diskutert masse på podcasten her siste, ja. Det er sånn der. Man tror liksom at gutten er den som, eller gutter tenker jo sånn at det er de som innynder seg og lurer damene trillet rundt. Ja, det er de som har testosteron og som styrer alt, men det er ikke. Ja, men det er noe som det er en som bestemmer. Vi lurer oss selv, det er bare tull. Ja. Helt klart altså. Mm. Og jo mer åpne og ydmyke vi er på det, jo enklere tror jeg livet blir å leve. men tenk på det, Wolfgang. Hvis siden p-pillen kom på 50-tallet, hvis vi snakker 10 år, vi snakker ikke bare en generasjon, vi snakker flere generasjoner som har brukt disse p-pillene som har vært liksom helt forferdelige. En ting er at du får liksom opp og ned oppførsel, og blir hormonell som ut av... Ja, ikke bra, men så har du valgt feil. Og så, naturlig seleksjon, det har jo foregått som det har foregått i alle mulige år, helt sammen, altså fra før vi var mennesker, ikke sant? På denne måten her. Og lukt har hatt veldig mye å si. Og så kommer vi til 50-tallet, og så har vi da en 50-årsperiode hvor ekstremt mange mennesker, i Vesten spesielt, har seg og får barn med feil mannfolk. Og dermed så er det ganske mange hundre tusen, så sikkert millioner, av mennesker som egentlig ikke skulle vært født. I flere generasjoner. Mm-hmm. Kan det ha noe å si? For når du nå har fikset litt på, bortsett fra Jasmin, da, kan det ha noe å si for videre seleksjon? Altså videre tiltrukning? Er det derfor Tinder går så bra? Jeg synes sånne spørsmål er veldig interessante. Det ja, altså, det da har vi ødelagt for oss selv ganske kraftig altså, i verden de siste 70 årene. Og jeg har selv veninner som har diskutert dette her, da, for dette er sånn som går, dette med Jasmin, som er den som mange bruker fremdeles. Og husker i forfjor eller noe sånt, da er en dame som fortalte meg at hun hadde en veninne i veninneflokken som ikke visste om det her, og som gikk på Jasmin. Og hun var et helvete å være med, sa hun. Og hun var ærlig på det, så hun skjønner ikke hva som går av meg. Jeg blir bare så sinnet for ingenting, og smeller ut og reagerer. Og så bare plutselig bytte han p-pillet.
fra til et annet merke. Helt inn menneske. Et mye bedre menneske, tenkte jeg. Så det jo noe å tenke på. Men du, hvordan skulle du parfyme inn i det her? Føkker ikke det også med, altså, la oss si så, slik menn og kvinner har møtt hverandre skal vi si, de siste 30-40 årene, så har det vært mye parfyme, mye ut på byen. Man, det ikke så ofte man liksom får kjenne på de ekte kroppsluktene lenger, fordi man så parfymert og nydusjet. I Vesten. Ja. Fordi kroppslukt mye mer fremme i andre kulturer. Jeg har vært ganske mye både i islamske land og en del andre land, og der er jo kroppslukter mye mer akseptert på sett og vis. Mm. Og de kaller jo oss for, altså de mener at vi bruker så mye såpe, og det er jo ikke bra. Nei, jeg har sluttet å bruke såpe. Ja, men det er jo ikke bra. Mm. Så vi lukter ingenting. Eller det vi lukter er melk. Mm. Det er mange som mener det, at det gjør det. For vi går rundt og er steril hele tiden, og det er jo ikke bra i disse dager, når vi snakker om immunforsvar og sånn også, under epidemien. Håndsprit, hvorfor i huleste tok det nesten 2 år før noen begynte å informere seg at håndsprit er ikke bra? Mhm. Tenk på mange barn som har inn og ut på skoler, i klasserom, håndsprit før etter hver time, så fjerner du da immunforsvaret her på utsiden av huden, og det ned i magesekken. Mm. Plutselig så sitter du uten gode bakterier. Det er jo ikke bra. Og det, er jo, det har vi sett nå i høst, da, at det er veldig mange flere som har blitt syke. Mm. Mens de som har brukt litt sunn fornuft, ikke snusfornuft, de har jo greid å opprettholde et noenlunde bra immunforsvar. Fordi, altså nå sier ikke jeg at du ikke skal vaske deg etter å ha vært på doen, det skal du jo selvfølgelig, og før du spiser. Mm. Men herregud, du skal ikke drive og sprite deg hele tiden. Det har vi lært nå. Mm. Så det er en del sånne ting som kanskje vi lurer litt på flere, tror jeg også. Hvorfor ikke, altså disse bakteriene er jo, Dag Hesten, var ikke han, han snakket mye om det. Ja. Jeg synes det var en veldig fin episode dere hadde der, du og Dag. Han kjempeflink formidler, han der i dag også. Mm. Mm. Nei, jeg er enig, det var første gang vi møtte hverandre, vi fant tonen veldig bra. Han var inne på noe som jeg synes var helt fantastisk. Jeg var så heldig å få meg en sønn, men så ville mora bo i Florø, så da måtte jeg flytte etter, og det er ikke noe universitet i Florø, så jeg jobbet litt som lærer et par år på ungdomsskole. Og så var jeg litt sånn, jeg ble kastet i naturfagteamet, for jeg jobbet litt som forsker og greier, og så tenkte jeg, så ser jeg på den der naturfagboka, skikkelig gammel, apropos hva som står i bøkene våre, så står det liksom, det er 3 substanser, det er fast og flytende gass. Og så er det jo ikke det, det er jo 7. Og plasma, som er nummer 4, det er det mest av universet. Selv det stod ikke i den naturfagsboka som var da. Jeg håper det har endret seg nå. Så jeg står der med den boka, liksom, den er, for det første var den skikkelig gammel. Mm. Og så skal dere lære det her? Og så pleide jeg i første timen, jeg hadde en ny klasse, så snudde jeg meg, og da var det en sånn Facebook-side, som jeg skrev navnet på den på tavla. Skrev jeg I, fucking, og da begynte eleven å le, love, science. Mm. Jeg følger også det. Ja, og så sa jeg til elevene, dette må dere gjøre, men det er frivillig. Gå inn på Facebook, ta på mobilen deres, hvis dere har Facebook, og hvis dere ikke har det, det er kjempebra. Men hvis dere har Facebook, gå inn og like den siden. Og så var det sånn, du sier frivillig, så må vi gjøre det. Mm. Er det noen som sier, altså, ja, ok, det er greit, men gjør det i 2 uker da. Bare se om du liker det, så kan du ta det av. Ja, ok, det er greit. Gjør sånn type avtale. Og det var så mange som fikk igjen for det. Og akkurat da, 2014, så kom den første store nyheten, og da er jeg tilbake på gener, for det er, liksom, har funnet ut så vanvittig mye spennende. Hele legestanden har måttet endre sin synspunkt på hva som kurerer sykdommer, fordi i 2014 så kom den første rapporten ut på menneskelig, hva som er inni et menneske. Og det var det Dag Hesten snakket om, at det er jo ganske mye mer bakterieceller enn menneskeceller i menneskekroppen. Og den første studien som kom ut, den sa 90% av deg er ikke deg, det er bakterier. Hvis du tar bort liksom skjelett og det som ikke er på en måte noe med celler i, da. Altså, vann må ut da, antageligvis, eller jo, nei, egentlig så er det masse bakterier i vann, så altså, poenget er bare at 10% av deg er bare deg. Og da kan du lure på, ok, det er jo himmelen mange mikroorganismer, da. Og så vet vi at bakterier, og arkebakterier, de er nesten bare gode venner, så husker jeg Dag sa. Mm. Og de fleste bakterier er jo gode venner og hjelper oss. Ikke sant? Det er immunforsvaret som vi skal ha uten å sprite oss hele tiden. Men det som er litt interessant der, er jo at
altså nå det nedjustert da. Først to år etterpå kom en ny studie, så var det ikke 90%, det var 60%, og så, ja, det kanskje litt under 60% nå, som menneske, nei, 40% menneskeceller, sånn cirka, 60% andre organismer. Og hvis man ser på DNA, så har mennesket 20 000 gener cirka, mens disse bakteriene har 2 millioner gener. Mye rikere. Men det ikke så rart, for bakterier har jo eksistert mye, mye lenger, og det var de som begynte med fotosyntesen, så jeg skulle ønske at når Dag har en bok om liv, at han skulle gjerne gjøre det litt mer filosofisk ut av det. Mm. Og her kommer jeg tilbake til Arne Næss, så det er bra vi tar den her nå, fordi hvis du tenker deg et om, har, altså mennesket har ikke eksistert lenge, og ikke dyr heller, for den saks skyld, hvis du sammenligner med bakterier, og i hvert fall arkebakterier som er eldst. Hvem er det som egentlig bestemmer her? Nettopp. Hvem er det som styrer oss når vi inne på hormoner og p-piller og sånn? Når vi vet at toxoplasmaene, han nevnte det så vidt, men toxoplasma gondii er jo en parasitt som vi kaller for katteparasitten. Har du snakket om den i podcast før her, eller? Nei. Kjenner du til den? Nei. Har du hatt katter i livet ditt mye? Nei. Er du flink til å kjøre bil? Flink til å kjøre bil? Ja. Det vil jeg si at jeg er, ja. Som en varmann. Ja. Ok. Alle menn påstår at de er gode til å kjøre bil. Har du hørt om kattekvinner? Mora mi er kattekvinne. Ja, det har jeg hørt om. Ja. Det er litt spesielt. De har da gjort undersøkelser. Det er to studier som jeg har sett på. En i Nederland, hvor de så på de som har toxoplasma gondii, som er en parasitt, som formerer seg best hos katter. Derfor katteparasitten. Mm-hmm. Og når den parasitten er på mus, eller rotter, som den ofte er tydeligvis, av en grunn, så går den inn, sånn som Dag Hesten har nevnt det så vidt, men altså den går inn og sprer kjemiske signaler inn i hjernen, og sørger for at musen eller rotta tar større risiko enn vanlig, for så blir det spist av katt, og da får toxoplasma gondii formert seg. Det er greia til den parasitten der. Så er problemet at mennesker kan få det, og det går rykter om at så mange som 30-40% av alle mennesker har toxoplasma gondii, og de er dårligere sjåfører i trafikken. Det er bevist. Yes, men de tar, hvis du er dårlig sjåfør... De tar større risiko, krasjer oftere, burde betale høyere forsikringspremie. Faktisk, men, da. Er det også de folk som driver ekstremsport som tar enorm risiko når de er i 20-10-årene og 20-årene? Ja, det kan du jo si. Det er interessant. For de tar jo en bevisst risiko å være dårlig sjåfør i trafikken. Er det jo ingen som vet at de er? Eller innser at de er? Jeg tror det er, da er det, liksom, da er det kanskje adrenalin og sånne ting som styrer. Da. At du har andre grunner i livet eller oppveksten din. Eller samfunnet du lever i som gjør at du får behov for å... Altså jeg har det litt sånn, jeg har alt for mange tanker i huet samtidig. Og det kunne jeg tatt ut fysisk. Og det gjør jeg også, jeg har drevet med kampsport mye og sånn også, bare for å få det, jeg må trene mye. Mm. Men det er hvordan takler hormoner. Og det er jo, jeg synes det mangler totalt i ruspolitikken. Selv nå i fjor var det masse som snakket om rus, uten å snakke om hormonene som styrer rusen. Når du ser liksom narkomane kan bli idrettsjunker. Fordi det er litt det samme, det er jo de samme hormonene. Du får de samme reaksjonene. Adrenalin, dopamin, oxytocin, kjærlighetshormonet, serotonin selvfølgelig, og efedrin og alt dette her. Dette er viktig, og hvis man har litt kontakt med det, i hvert fall har kunnskaper og innsikt om det, så tror jeg man får lettere overblikk over livet man lever også. Det jeg lurer på, Wolfgang, er, sånn som Dag Hessen snakket om, vi er vandrende kolonier for disse bakteriene. Hvem kom først egentlig? Og det er det filosofiske aspektet jeg savnet litt, som jeg håper dere skulle prate litt om. Mm. Jeg skal si da at vi hadde ganske knapt med tid på denne episoden der. Jeg tror vi kom oss en tredjedel eller to tredjedeler inn i boka, så det var mye vi måtte slice her, så det kan være at det er faktisk en filosofisk, jeg lurer på om det ikke er en filosofisk del i boka også, som vi ikke rakk å snakke om. Ja, da må jeg lese den. Den ligger jo der borte. Så. Ja, vi kan blare inn etterpå, så kan vi arrestere oss selv. Jeg var med i en sånn TV-program om gener og opphav i Sentralasia. Mm. At alle nordmenn har veldig mye slekt fra Sentralasia. Jeg var med til Kazakhstan da, med et TV-team, og jeg hadde med han her, Jo Røslin, som var programleder. Programmet heter Kampen om livet. Og en annen episode som jeg ikke var med i, den handler om bakterier. Og der forteller han akkurat det der, at vi er som et rør. Hele tiden går det bakterier inn ut. Vi har utvekslet liksom milliarder av bakterier bare på den tiden vi har vært sammen nå. Mm. Selv om vi selvfølgelig holder en meters avstand.
Hvis du tenker om da, altså sånn, hvis du har vært på fylla og drukket masse sprit og fått med mye som kroppen ikke vant til, og den fyllebørsen som kommer ut, altså egentlig det bakterier som vil ut. Mm. Bakterier, de kommuniserer fantastisk bra sammen. Og jeg fortalte det om toxoplasma gondii, altså det jeg lurer på hvem det egentlig som styrer oss? Hvis vi... her vi inne på narrativer, da, sånn som Harari i denne boken Sapiens. Han var den første som virkelig nådde ut populærvitenskapelig ved å fortelle narrativer på en spennende måte. Han kunne fortelle om menneskets historie de siste 5000 årene fra havre sitt ståsted. Mm. Hvordan havre som en liten art i Midtøsten for 5000 år siden har blitt den mest suksessfylte arten på jorden. Mm. Fordi den har utnyttet menneskets avhengighet til havre på en veldig kynisk måte. Virkelig, og avler den fram, ikke sant? Så sånn sett er havre en utrolig suksessfylt art. Mm. Jeg liker den måten å fortelle narrativet på. Og når det gjelder bakterier, så tenker jeg hvis vi er så styrt, og mennesker er jo eksperter i å putte seg selv i sentrum av sin egen hverdag eller sin egen verden, akkurat sånn som det heliosentriske verdensbildet for 500 år siden, hvor alt dreier seg rundt om solen. Og i stedet for at vi tenker at verden dreier seg rundt om oss, men vi er litt mer ydmykke, så kan vi jo spørre oss da, hvor mye har egentlig disse bakteriene kontroll over oss? Mm. Og er det noen mennesker som bakteriene heller vil være i, har du noen sånne venner som har litt god energi? Eller er du en sånn type som folk stjeler energi fra? Definitivt. Altså, jeg er mye mer med på notene med det der med årene, fra liksom å sky sånn prat som pesten, til å egentlig sånn, til å bli et veldig, veldig produktiv person, da, for å få mest ut, spesielt etter sånn, jeg tror du dukket opp med barn, hvor jeg innså hvor mye tid jeg hadde i livet. Ja. Kontra hvor lite tid jeg har i livet nå, hvis jeg skal få gjort noe med livet mitt, så må jeg bruke de timene så effektivt som mulig. Og hva er det som får hjernen min på rett kjøl, hvem er det som får meg til å ikke sitte og tenke på, gnage på feil ting, på små situasjoner, sosiale spenninger, dårlige venner, dårlige innflytelser, og så gjør jeg sånn elimineringsprosess på sånn. Hvis du er så heldig, så kan du faktisk velge bort venner. Ja. Det har noen litt mer på avstand. Ja. Ja, ikke sant? Og det var liksom bare liksom en slags, den type, hvem er det som faktisk jeg har, får samtaler med, som gir meg noe. Som ikke bare tapper meg, som jeg må hele tiden lytte til deres miserable setting. Altså, kjip for dem, men altså, hvor lenge skal du sitte og liksom, være psykologen og støttekontakten for den som på en måte gir deg null tilbake igjen i form av en god samtale, intellektuelle ting, stimuli, og som er på en måte et sunt vennskap. Da. Så det jeg spør deg, tror du noen har god energi, og noen har dårlig energi? Har du opplevd det? At du føler at jeg fikk så mye bra energi av den personen der? For jeg har opplevd det en del, altså. Jeg har opplevd det enkelte ganger i livet mitt, at jeg føler meg skikkelig drained, tømt for energi, samtidig som en person sier til meg, du, jeg får så god energi å være med deg, ja. Mm. Så tenker jeg, herregud, jeg mister energi. Jeg tror det er noe der. I hvert fall... Men la oss si det, at det er noe der. For jeg skal et sted med disse bakteriene. Hva skjer det når vi dør, egentlig? Når vi blir til jord? Som det så fint heter. Altså, vi blir jo spist av bakterier. I begynnelsen av mikroorganismer, da, men også bakterier. Altså, vi går inn i næringssirkel, og så blir hver eneste celle av oss som er energi. Det vet vi jo. Og så er spørsmålet, finnes det god eller dårlig energi? Ikke sant? Er det konkurranse som, det er en jævlig god finger? Mm. Eller nei, den tommeren her? Er det noe som er bedre enn annet, i form av den energien det har? Og det er også noe som har vært inntil nyere tid, inntil vi begynte å begrave våre døde, sånn som vi gjør nå, og inntil vi begynte å ha fellesmeierier og sånn. Tenk deg før i tida, hvis du bodde litt sånn landlig til, og du hadde en kirke nær huset ditt, og kanskje en gård, og så dør bestemora di, så blir hun begravet på kirka, og hun blir til jord. Og hun går inn i næringssystemet, altså helt i bånd i næringssirkelen. Og etter hvert så blir jo bestemora di til gress, da, som kua spiser på gresset utenfor kirken. Og så etter hvert så spiser du drikker melk av den der kua, du spiser en kua på et tidspunkt også,
du spiser og drikker bestemora di, egentlig. Mm. Og så blir det resirkulert, og dette her snakket jeg en del om for et par-tre år med Arne Nessom. For han helt, ja, var da, han død nå, men han var helt med på det. Mm. En slags global forbrødring av alt liv, kalte vi det. Mm. Hvor energi resirkuleres, nesten som en sjel. Og så går det inn i næringskjede, og det jo helt fucka opp, for å bruke et veldig usivilisert ord akkurat nå, men nå går den kua til felleslakteri, og melka forsvinner bortover hele, og så plutselig deler vi på en helt annen måte. Men fortsatt er det jo en næringskjede her. Det er jo det. Mm. Og da er spørsmålet, er det noe som vi har levd med i titusenvis av år, som nå er blitt endret på grunn av moderniseringen og industrialiseringen og fabrikker og sentralisering og globalisering? Det er sånn interessant, apropos sånn som med p-pillebruk siden 50-tallet til i dag. Vi har gjennomgått noen veldige endringer i hvordan vi lever livet vårt, som vi aldri har gjort før. Som du sa liksom, sist vi møttes, vi spiser ikke våre egne bestemødre lenger, vi spiser noen andres. Ikke det også bottom line i den? Ja, vi snakket om det, ja. Ja, og nå plutselig spiser jeg bestemora til en eller annen oppe i Finnmark eller et eller annet, ikke sant? men uansett så er det jo en form for forbrødring, og jeg synes det er en veldig fin, altså jeg vet ikke om dette er tema innenfor økosofi eller økofilosofi, som var det Arne Næss var en sånn, men det var derfor jeg snakket med han om det. Mm. Men det er en nærhet, det er en filosofisk nærhet til naturen, som jeg synes er veldig viktig. For vi er jo på lag med naturen, og vi er jo, vi vil jo fungere med naturen, og hvis vi ikke ser på oss selv som skapninger hevet over naturen, men som en del av et kretsløp og et fellesskap, så tror jeg vi får det mye bedre ved oss selv. Mm. Og nå, herregud, skulle tro jeg stemte Miljøpartiet De Grønne, men det gjør jeg ikke. Det må vi komme tilbake til også, men med tanke på... Nei, stemmer Senterpartiet. Senterpartiet, for vi hadde også en prat om det sist. Men jeg vil hoppe tilbake til bakterier her nå, for jeg tenker litt høyt. Hvis vi tar utgangspunkt i at bakterier... Ta et annet eksempel med folk som tar høy risiko, så vi tenker, som vi ser ofte, er sånn luksusfellen. Folk som tar på seg masse forbruksgjeld, og øser ut penger, og ser på å ha null bekymringer helt til måte de står der, bare sånn, faen, livet mitt er fucka, jeg har masse gjeld. Ja, så skal du tro liksom at de hadde det på at det, skal vi si, der, hva det kalte du det der, plasma... Toxoplasma gondii. Ja. Ja, risikogener, ja. Eller ikke gener, unnskyld. Det er en parasitt som sprøter kjemikalier i hjernen din. Mm. Basically så vil den parasitten at du skal bli spist av en katt. Ja. Katte, vet kattedamer det? Mm. At når de har toxoplasma gondii og blir dårligere sjåfører, så er det fordi toxoplasmaen vil du skal bli spist av kattene dine. Mm. Kan du bare... Altså bakterieparasitter på samme måte har gjort at vi har følt oss, det er alltid lurt på, hva er det som har fått menneskeheten til å vandre? Ja. Og det er sikkert et kjempestort, kanskje det kanskje vi skal spare til neste episode også, men uansett, jeg har alltid tenkt sånn der, man tenker mennesker som at de liker å utvide, når vi spiller sånn strategispill på PC, så er det sånn, det er viktig å utforske, vi må komme inn i de svarte områdene og finne ut hva som er der, er det noen ressurser rundt der og sånt? Vi liker å utforske og finne nye ting og gå inn i det mørke og ukjente, eller... Som en eller annen sa, som på en måte, kan det være så enkelt som at vi mennesker, hvor enkelt er det ikke når en gruppe vokser til visse antall mennesker, at det oppstår konflikter, uenigheter, og at da det er kanskje vel så sannsynlig at en gruppe rømmer fra den andre. Og at det er sånt vi hele tiden sprer oss utover, at vi beveger oss til nye steder, fordi vi må, ikke det for at vi er nysgjerrig. Er ikke det en sånn interessant greie? Jeg er helt sikker på at det er mer sammensatt, og det beklager Wolfgang. Frank Aarebrot sa en bra ting om det. Mm. Han pekte på at det er utrolig merkelig, egentlig, at de to årstallene hvor Norge fikk til mest hvor Norge hadde mest å feire, 1884, parlamentarismen, og 1905, frigjøringen, fra Sverige, det var de to årene hvor vi hadde størst utvandring til Amerika. Er ikke det litt pussig? Så jeg tror det er sammensatt. Og så ser vi litt i historien. Jeg tror det er litt, har litt med samfunnet å gjøre, og det jeg sier da, at det er kulturelt betinget, det er nok litt kontroversielt. Men vi ser at når det har vært kriser,
og de har ofte vært i kombinasjon med flere, flere ganger i historien, ikke bare svartedauden, men på 500-tallet og the big bronze age collapse, som det heter, den store bronsealderkollapsen, men antageligvis før bronsealderen også, for 4500 år siden cirka, så ser vi at det har vært store klimaforandringer, sånn som Fimbulvinteren i år 536, eller den lille istiden fra 1200-tallet og oppover til 1600-tallet, kombinert da med pandemier, hvor millioner av mennesker dør, nesten halve Europas befolkning som svarte det, men også just den danske pesten på 500- og 600-tallet, så har det ført til to ting. Handelsruter opphører, og mennesker flytter på seg. Men også veldig mange mennesker dør, og nye veier og befolkninger oppstår, men ikke ut av ingenting selvfølgelig. Og det gamle blir bevart på en ny måte. Og så kan man se på de eldste, sånn som ja, Norrøne sagaene og Edda-diktningen, som fra før 500-tallet. For meg som historiker så er det som å forsøke å se gjennom en sånn distortet, hva heter det, på, sånn glass, som vanskelig å se gjennom. Mm. Og så ligger et mosaikk-puslespill bak der som du skal sette sammen. Fordi folk husker annerledes, språket endres. Gamle futarken ble til nye futarken, eller på 13- og 1400-tallet, vi mistet dativ, akkusativ, og ikke nominativ, men genitiv, og sluttet å snakke sånn som de gjør på Færøyene og på Island. Eller i England så fikk de diftonger, så da heter plutselig etter 1500-tallet så heter det ikke hus og båt lenger, men det heter house og boat. Så vi ser store endringer, og også utvidelseskriger, sånn som frankerne, som var en germansk folkestamme, som jeg kaller skandinavisk folkestamme, det kommer vi til, men også den islamske erobringen, disse erobringskrigene, hadde ikke vært mulig, hadde ikke vært for pesten og klimaforverringer. Og vi ser også nye studier nå som viser innvandring til de brittiske øyene av keltere i den eldre jernalder på grunn av kriser, sannsynligvis. Så disse store endringene er nok med på å skape en slags etterspørsel eller dragsug som får med seg flere. Men så ser vi også i andre tider, sånn som vikingtiden. Det var jo varmere og varmere og bedre og bedre, og da får jo folk mer og mer mat, og da blir det jo flere og flere mennesker som vokser opp. Og det skaper jo migrasjoner det også. Akkurat sånn som industrialiseringen og urbaniseringen i den, skapte også flere og flere mennesker, og medisinsk forskning, opplysningstiden og renessansen skapte flere og flere mennesker, som skaper press på vandring. Og jeg tror 1884 og 1905 for Norges historie handler om at det var egentlig, jeg tror seg det er feil, Frank Aarebrot sa det, jeg er enig med ham. Jeg tror det handler om at det ikke var nok frihet. Tenk deg grunnloven vår, og ikke minst rødt, hvitt og blått, franske, det var jo egentlig revolusjonskriger, disse frivillige franske soldatene førte over hele Europa. Det var ikke bare for Napoleon, var helt formidabel og spennende diktator og keiser. Det var jo fordi de faktisk trodde på rødt, hvitt og blått. Frihet, likhet, borskap, ikke sant? Tre enkle slagord som de tok med seg over hele Europa, og ikke bare den norske grunnloven, men det var ganske mange grunnlover som ble laget i den tiden, nettopp på grunn av det, på grunn av den franske uavhengighetserklæringen og menneskerettserklæringen, og på grunn av den amerikanske uavhengighetserklæringen, som er igjen inspirert av franske og amerikanske tenkere hovedsakelig. Men der har du hele historien, ikke sant, som fører til at man vet jo nøyaktig hvordan det er, og vi skal snakke om Martine-saken, vet jeg, på et tidspunkt. Hun der dama i London, som ble voldtatt og drept av en kar i Yemen, som er av en ganske velstående familie, og det samme greie der også. De har det er veldig mye penger, det er en annen kultur, det er klansamfunn i grunnlovene, men samtidig er det borgerkrig, og i forbindelse med Martine-saken og mitt bidrag i den, så møtte jeg på mange folk i Yemen som kontaktet meg og snakket med dem, og de støttet opp om borgerkrigen fordi de så på det som en sånn arabisk vår, den siste resten av arabiske våren. De ville ha iPhone, de ville ha vesteliv, de ville ha menneskerettigheter. Det vet du, de var frie til å ikke nødvendigvis elske hvem du vil elske, eller ha hvilken religion, men de ville gjerne si det de har lyst til å si. Det skaper migrasjoner, tror jeg.
Og jeg tror, jeg helt enig med Frank Aarebrot, at det ikke var nok frihet bare ved å oppnå parlamentarisme i 1884. Det var en veldig, veldig sterk arbeiderklassebevegelse på det tidspunktet der. Og ikke minst utenlandske strømninger fra Russland og andre steder. Ikke sant? Det var mord og mordforsøk og sånne revolusjoner fra 1848, husket alle fremdeles da. Ikke husket, men altså de mintes. Og 1905 også, den er kanskje litt verre, da, men altså, vi fikk frihet, og så emigrerer det et stort antall til USA og Canada. Det er litt pussy. Kan det være at, da, at disse bakteriekulturen og parasittene gjør at vi da søker frihet? At det er en gjennomgående, skal vi si, innarbeidet mekanisme i menneskeheten? Kan det være at de bakteriekoloniene vi har i oss, eller vi er vandrende kolonier, at de har et behov for å, altså noen er mer rastløse enn andre, har et behov for å gi oss litt mark i ræva, så vi bare kommer oss ut og møter andre folk, fordi de vil gå fra en person til en annen person til videre. Mm. Jeg vet ikke. Men det jeg vet er at vi skal være på lag med mikrobene. Det skal vi. Og når mikrobene ikke har det bra, spesielt i magen, der har vi 2,5 kilo med milliarder på milliarder av bakterier. Hvis de ikke har det bra, så har ikke vi det bra. Og det er det som har revolusjonert hele legestanden, vil jeg si, og forståelse av medisin. At av og til så er det enkelte sykdommer hvor du ikke kan se på mennesket. Mm. Men du må se på mikrobene i stedet, og sørge for at de har det bra. Og hvis de har det bra, så begynner mennesket å ha det bra. Du forklarer hvorfor vi ikke liker å være ensomme. Det er vel fryktelig få som liker ensomhet. Mm. De fleste blir jo syke og dårlige og, ja, og får abstinenser av det. Ja, det er sant altså. Det er litt sånn som Woody Allen, den der opplæringsfilmen han har om sex, hvor han er en sædcelle, har du sett den? Nei. Fantastisk YouTube-klipp, hvor han står der og er en av sædcellene, skal ut og snakke med en kave siden av seg. Og, ja, herregud, hva hvis de bare, hvis de skal bare runke da, bare fyke i en vegg? Jeg har ikke lyst til det, jeg har lyst til å treffe et egg. Hva hvis egget, hvis det er liksom en rødt hår? Jeg har ikke lyst til å liksom, treffe noen som gir meg rødt hår. Hva er så? Alle disse bekymringene som Woody Allen jo helt sikkert hadde som en mani i sitt ekte liv også, for all del. Men jeg synes det er, akkurat det er fantastisk sånn. Ja, er det sånn de tenker? Altså det her høres nesten som vi skal ha tatt en bakteriespesial med Dag i Hesten her på tidspunkt. Det kunne vært litt akkurat da. Ja, ja. En 10-episoders serie om bakterier. Ja. Du, tida løper her. Altså, vi har jo, for deg som hører på, så er jo ikke det her så veldig interessant, men vi har jo litt sånn, vi skal greie å få til en episode til i dag. Ja, vi driver og tar det flere av gangen. Ja. Det er klart det. Ja, men, skal vi danse oss videre til, eller er det noe mer på at vi har usagt i denne, skal vi si, innledende introduksjonsepisoden før vi gyver løs på materien? Nei, dette er helt supert. Det. Altså, vi kunne sikkert tatt mer opp til de siste 2-3 årene og fortalt, og det er, men det er jo så mange digresjoner, så da blir vi aldri ferdig. Da kan vi jo spare til siste episoden, da. Der kan vi gi oss litt slack på det vi har måttet det kan vi godt brent gjøre. Inne med. Ja. Hvor lenge har vi pratet nå? Nå har vi pratet en time og en halv time, cirka. Ja, det er fint. Ja, det er bra, da. Ja. Så da runder vi av.